Det var her det begynte, med kornet. I vindshuset av moden åker drømte vi om en bedre fremtid. En drøm om vekst og trygghet i ei bygd med muligheter for alle. Vi har som bank vært her i mange generasjoner, og det høstes fortsatt av åker og eng. Til næring for oss og for dyra våre. Et samfunn der vi ønsker å bruke ressursene våre. Av det grunn, jord og planter gir oss. Som kan foredles og skapes om til nye verdier. Verdier som kan gi arbeid til flere. Til en videre vekst for fremtiden. Det er jo det trygghet handler om. En trygghet for at vi kan skape en fremtid sammen. For at nye liv kan føres frem og vokse på trygge grunnlag. Det å kunne ha mulighet til å gjøre det vi har lyst til. Gjøre ting sammen med dem som betyr noe for oss. At vi kan oppnå det vi ønsker oss, og vet at den beste veien å ta er veien som fører fremover. Men også hjelpe der hvor livet har tatt en annen retning. Dette er tryggheten vi drømte om å skape. Vår stolthet er at andre kan få skinne. Derfor ønsker vi å være til stede for dem som vil noe. Som er villig til å ta sjanser. Som hjelper og baner vei for andre. Slik at vi kan score og nå de målene vi har fremfor oss. Mål vi har nådd. Og mål vi skal nå sammen. Et godt grunnlag ligger i investering i et mangfoldig fellesskap. Vi i banken er opptatt av den flotte bygda vår. Og vi skal være gode å snakke med. For det høstes fremdeles fra den samme kornåkeren. Vi skal være tilgjengelig når du trenger oss. På din måte. Der du er. Og hvor enn du er. Også i livet.